etter at min kone fikk diagnosen hjernesvulst i desember, ble det på en måte litt sånn ny tidsregning for oss. Det stoppet jo litt opp alt sammen, og det ble jo mye bekymring og mye frykt. Not for a country or a cause, just a will to stay alive. Tidligere så har jeg kunnet skrive meg litt ut av angst og sorg. Men denne gangen så var det jo å holde hodet over vann. Det rakna jo fullstendig på alle områder. Jeg har jo alltid hatt et ønske om å kunne spille inn en fullproduksjon hos Christer Cederberg. Fantastisk produsent og lydtrollmann. Var det ikke å spare på noe som helst, da var det bare å overbevise Christer om at denne musikken må han bare forelske seg i og gjøre til 20-30% bedre enn han egentlig er. Det som er veldig fint med å være med i Sordal, det er at jeg har fire fantastisk flinke musikere som går den ekstra mila for å få låtene til å bli bedre enn det de egentlig er. Og da snakker vi verdens mest lojale gutter. De forstår hva jeg holder på med. De legger inn seg selv i det som gjør at vi blir Sordal. Det er Tommy, Bjarne og Kenneth og Mikael, og alle er fantastiske på hver sin måte. Og vi er uenige når vi må være uenige, og når vi er i skaperfasen, og så blander vi det i studio når vi lytter til hverandre. Sometimes a leap of faith is all you got. Så det er my boys, rett og slett. This is where we used to live, we're right in the wind, with the upper hand. I once believed in myself, closer to you than the other. Jeg har jo jobbet med Erik før, og spilt med han, og som sagt så synes jeg jo han synger veldig bra. Når jeg viste han låter, så var han gira etter første gjennomspilling, og det for meg har gjort låta også bedre enn den egentlig er. For jeg synes at Erik har en nerve i stemmen som kommer tydelig fram i den låta. Og så er vi såpass like og såpass forskjellige at det passer sammen. Skal vi ha slippkonsert på vår nye plate Center of the Storm på Kalonien Hall. Da må du komme.